Ja, velkommen. Jeg husker jeg har et år til åkken tryggvand. Og da jeg tås til det tryggvandet, så tås jeg minst lukka nek til meg sjálfs. Særlig er som vi var utgjande, og æsne vi anna hjortan at jeg ikke fører friheter i ætlum stovn, det ikke. Men ma herren gjev åkken styrke, til at liv og et liv, sier vi i Kristus, og i hans her anda. Og så er liv og et andalt liv, og i andan, så at han skal bli større i okker liv, og jeg skal minka. Les her i Matteus 16, 24. Her er Jesus som sier, hes i årene vi lærer så henne synner. Han sier, vil onker komme at nå mer, må han avnokta seg sjálvan og tek opp krossun og fylgja meir. Nu heit er ordentlig konkret ord, og heit handlar om at fylgja at nå hon. Vil onkur koma at nå meir? Nu, hver innskyr a fylgja at nå Kristus? Det er sjálvan teg som er å komme til tryggva han, som innskyr a fylgja at nån. Han okkar frelser. Han offrar sitt liv fyrir okkum. Han lær sitt blóð renna fyrir okkum. Han blei neldur gjøgnum hendur og føtur. Og skulle vi ikkje fylgja at nå hesson, som vi offrar alt sitt liv fyrir meg og fyrir te. Fylgja at nå hon. Men så kom treitnar. Må han er nok da seg sjálvan. Nu, hættu nekka vi að gera at jeg ikke herre langur mun løyve. Hættu hann ikke om at er nok da seg mært og nok da seg ymest ting. Men hættu handlar om at er nok da seg sjálvan. At nu er det ikke jeg som bestemmer mun løyve. Men nu er det en annar som er herre i min løyve, Kristus. Jeg ikke herre langer i min løyve. Jeg trekk ikke nyer av trøvn i min løyve. Nu gjev jeg hånden mot løyve. Og etter å møte alvarsan, hvordan vi kunne være stort av nekvun imenskun, øren tinkun. Men etter at nøy, herren min frelsare, og han vil være min herre i løvnen. Hesen løve som lever her av folk. Jeg har nokta seg sjálvan, at jeg ikke langer i herre i min løve. Og tek opp krossun. Kristus han løy og møter en ekv, og han fyr gengande ut av Golgata kross, ber han sin kross. Og det hoks alt det som han løy. Han ble spurt rå og spott av henne. Og alle disse tingene. Og det var fyrir at frelse okkom. Og det er også så just til okkom, at fyrir vi at liv og et liv, her som Kristus er herre i okkar liv, et liv i andan, så kommer vi til å møte imsum forengum. Og vi kommer også hugsa om det som vi loja, altså det er imens ting som kommer inn i okkar liv. Men at teka det opp, a bera krossen. Og til nekka som skriften og sin lærer, at Satan, han hætar det tryggvande. Han hætar evangeliet. Han hætar Gud. Tui innskja alltid a köva allt det som hefur vi Gud a gera. Og tui menneska velir a genga atna Kristus, så fyrir Satan sjálvande inn at a leggja det. Tu er altså å møte deg tøtninga mitt, at vi ikke viljan er fylltjonen etter, at vi ikke gjør hånden herredom i okra løyve, og at vi ikke viljan er at evan seg om en løya, at råkna det som bæra glede, og ta i all andre mennesker rundt om okken, svitt jo okken, at ta i Kristus herredom i løyve, ta kan jeg gledast i hånden, því hann mot allt. Og svo er stólen bera
krossen. Og så stendur og fylgja mer. A fylgja hon etter. A gengu i hansara fødasporum. A genga som han tjekk. Om det også om det, så det til lømmen sett at han gussi hansara løyver ut av Golgata. Hon var en vanvirslig løy. All folk hætta av hann. Og så fyrt oss nær vera, om vi verilig hann lífa fyrir Kristus. Satan og hans høymur legger han ikke ui Kristus. Legger han ikke ui til tryggvande. Og tar vi så ikke å genge hans her løy, og vittna fyrir ørne menneskjon, og ikke verilig at andre menneskjon skulle bli frelst. Ta fyrt det ikke, hans høymur fyrir ikke at ignorera det, men fyrir hætta det. Ta lær god sår. Og tog det å mæte det at tøytninga mitt er at vi ikke er og set okken fyrir hæsson. Nå, det er ikke noe rikt versk som vi tar at vi får en noen kjolv alt det der. Det er ikke til noe rikt og til noe rævlet. Vi leser i Rombrand 8 om det som høymeren ble leten opp til eller så ikke. Lesa i fyrsta kapitli og 28. vers. Og som de hildu da ondkje vera verst a hava kunnskapen om god, så gav oisen god deg opp til sinne, og i ondkje verst til a gjera ta som avsømlet fyllt opp av allsins eurattvise, ildsko, havisjuk og ønskapu. De fulla øvund, måre, klandre, svitje, rengvøkken sinne. De orna tull, bæktalare, godtetar, ivigenskroppar, Hukmøy gøybar, du har vel å finne opp ilt, foreldren av løyen, skilaleis, troleis, kærløksleis, miskunnaleis. Og til at de kjenner rettvis at det er om Guds, at de som slutt gjør dem, er å deia seg, gjør at dette korsen ikke best, men halte oss en vidtøyne som gjør det. Vi suttja ei kjenner her, som vi oss mengan suttja i høymnen i dag, hvordan jeg ønsker i høymnen, og hvordan jeg og letting i høymnen. Hese tingene suttja vid i heimnum, men det er ikke så hos vid skulle liva. Vid er kjært til å liva et helt annan liv. Vid er kjært til å liva et liv fyrir Kristus. Og ta i hand blir herri i okkar liv, og slipper veljan en ro i okkar liv. Ta fyrir hann a gjera versk i jokken okkom, at vi fyrir liva et annan liv enn hos no heimur liver. Lesu i Klosserbrand 3, 12. Lete tikkun, som hinne utvalde høylo og elskar Guds, altså støvan som er det roi som tryggvande, vi har kjøpt heim til Herran. Og i hjertans miskun, gøsko, eimjukløyga, spekføre lengmø, ombyr hverst anna og fyrgjiv hverst øron, om anker hever klæva med jonkron, som Kristus er fyrgjiv tikkun, skul øysne tid fyrgjiva. Men i allt detta klär i tecknu kärlegan, ty han är band fullkomlöjgans. Fri i Kristus är röj i görstum tyckare, han som ditt ösen var kattlat till i ögonen likame, och vi är tacksom. Lät i år Kristus är byggva rökliga mittlen tyckare, så tid i ödlom vysde om att lära och amena kvart anna vid solmon, låsongon och antanion vysson, och synge inte steg i görstum tyckare, för god. Allt som de gjør i år i etla verset, gjør det alt i navnet Herrens Jesus her. Takkande gode feir vi honom. Nå, hette alt positiv ting. Hette alt god ting. A vise øre menneskjon. A veri med det nasta sønnen. Og a vi som tryggvand i øsne eru saman. Gås vi skulle oppføre okkon. Hette alt a gaua. Og det er det som er atleie til. Ikke være som høymeren, men være som Kristus eller som Guds bød, samarving av Kristus vi av det himmelske nå, og lette jo henne om på at det. Men dette klarer vi det ikke i oss selv. Vi er nødt til at lette han være her i oss liv. Vi er nødt til å ta inn av våre Guds. Vi er nødt til å ta samfla vi han, gjennom bøn og lesna. Så han får gjort dette verset og gjort noen. Men det er ikke avvekselest. Herren er ikke synlig å bruke noen og i sin verset.
Og måtte Herren gi okkur styrke til dette, at evan sa kvett er rundt om okkur, at så vera honum løyen, vera orgus løyen, og genga hans her løyer. Skal bare enda vi lese etter verset øynefra 3, i Matteus 16, 24. Ta seg Jesus vi lærer sånne sønner, vil onker komme at nå mer, må han evnokta seg sjolvan, og tek opp krossun, og fylgja mer. Jeg hugsa nekv om hetta, og måtte vi òsni öll hugsa nekv om hetta, at geng hans er loyi, vera en lærersvænur, tja honum. Så ma herren signa hans jór, til okna öll, og ma herren gjør styrstju kraft til hetta, og gjør det i hans er døra vennavne. Amen.